Det sommer, det sola, det søndag, smil og vær i solskinn, og søndagshumør. Ja, nydelig vær i Spania, nydelig vær i Merida. Rett og slett bare helt topp. Den sangen som jeg startet med kommer ifra far til fire i godt humør. Og jeg har en morsom historie å fortelle om den. Kanskje skal jeg gjøre det i kaffebloggen en av dagene. Det har litt med den tiden jeg var kinomasochist. Ganske morsom historie. Den kommer i kaffebloggen en av de nærmeste dagene. Ha en riktig fin dag. Solen skinner til oss. Det er bare nydelig.